Alright. Suck my salty black balls, children. Oh nei, du har ikke sett South Park. Jeg har sett South Park. Men muligens ikke den episoden du snakker om. Sånn, jeg har hentet meg en quest. Name's Ellie. My brother Scooter told me you was coming. Don't get many visitors around here, especially not one so cute. Trying to rescue your pal Roland from the dam, huh? I bet you can fool those bloodshots. Se, jeg hopper oppå, hun har trampolina. Ja, det faen kjører han. Bouncy! Det er bitcha i et vannseng, egentlig. Jeg klarer ikke å stå skikkelig oppå. Er det rart hun er rund? Ja, rund er en form til, jo. Nei. Jo. Ikke når det kommer til kun folk. Ja, Rune er en form, men ikke når det kommer til kvinne folk. Jeg skulle faen blitt filosof. Åh, shit, Buzzard! Dø, Buzzard, dø! Åh, jeg digger å skyte de. Wow! Landa jo perfekt der borte. Ja, han bare fucking kamikaze landa ut av faen. Så vi ser her. Der. Så jeg bare ødelegger vi? Ja. Nei, vi må finne bare... Harvest Bandit Vehicle Parts. Jeg kan ta akkurat den først. Wow, hvorfor er det å skyte på? Ja, men mindre du begynner å skyte, så blir vi rævkjørt. Nei, men jeg vil skyte på, jeg ser ingen. Der var de. Vi sprenger snart. Kan du gå og fikse oss en ny bil? Vi trenger ikke ny bil. Jeg vil ha en med rakett, da. What the fuck? Jeg skyter den svære jævla edderkoppen, så kommer den lille driten og prøver å ta meg. Så du ikke jeg drepte faren din nettopp? Idiot. Du bare stakk av, du. Ja, du hoppet jo ut. Og så drev du jo søyt om bil med rakett. Ja. Jeg var ikke sikker på om du ville hente den. Wow! Hva så? Au. Sånn. Der, ja. En poster der oppe. Åh, jeg kan holde inn i knappen. Det var jeg ikke klar over. Åh, herlig. Nei, nå vil han ikke lenger. Åh, det visste... Nei. Og så, i stedet jeg sikter mot en poster og holdt inn i knappen, så charger han. Åh, ok, hvis vi holder inne med sikringknappen! Så gjør noe sånn. Det er et minutt i dag, også. Ikke kjører for meg! Ikke krasjland i meg! Runge. Så, nå har vi 2 av 5 ting. Helvete, slutt å skyte uten grunn. Jeg tror det er de jævla bandits. Fuck tard. Bare kjør rett frem, du. Gass på. Jeg lover deg, du vil ikke at jeg skal kjøre rett frem. Jo, kjør opp der! Vi kommer til å lande utenfor det området som skal være. Nei, det gjør vi ikke. Vi skal til det området også. Ok. Skal du finne ut at du tar feil? Ja, så finne ut at jeg har rett. Ja, det var et nytt område vi tenkte å være i. Godt jobba. Takk. Jeg liker at du gir meg komplimenter her. Jeg liker at du later at du ikke tok sarkasmen. What the fuck? Jeg liker at du tror at jeg tror... At du tror at jeg ikke tok sarkasmen. Nei, jeg trodde ikke at du ikke tok sarkasmen. Jeg sa jo du later som du ikke tok. Jeg tror vi bare må... Jeg kan ikke drive og lukeparkere fett lenge sånn her. Drive og kjøre imellom ting konstant. Vent, kanskje jeg klarer? Jo, det gikk. Ja, det er her vi må brenne volleyballnettet deres. Aha.
Åh, oh, shit. Åh, oh, jeg så jo et våpenkart der oppe. Oi, helvete da. Ja, fuck, selvfølgelig skutt du av hjemmen hans. Skyter han! Ja, vi sprenger snart. Vi sprenges veldig snart. Level up! Jaaa. Jeg gikk ut av bil for dette. Hva var det? Buzzard. Sånn den, ja. Marauder Elite her. Ja, tre buzzards her for meg. Nice, jeg har ingen. Hva faen så skyter på meg her? Åh, faen. Tror du de traff en sånn acid sheet her? What the fuck? Jeg legger sånn faen. Nice. Ja, jeg er nede forresten. Jeg er nede. Jeg vet det, jeg må bare prøve å ta den jævla buzzarden. Åh, det døde jeg. What the fuck? Jeg holdt jo E8 med det! Du må holde den på meg. Ok, buzzarden kjører uten helse. Det var fint. Da, det er det. Dø, takk for du har... Hvordan i helvete kommer jeg over til deg? Du må gå og finne en bil først, regner jeg med. Nei, jeg er i området, men det er en vei mellom oss. Åh, det var det der. Ja, det sliter jeg også med. Chop chop, bitch. Nei, jeg fant veien din. Lutt. Dude, fuck deg, og fuck looten. Jeg blir nødt til å ta alle på sørsen selv. Ja, ok. Og vi må ha flammevåpen for å brenne det jævla nettet deres. Hvis det er her vi skal gjøre det. Så ser jeg, harvest bandit vehicle parts. Ja, det er bare vehicle parts her også. Åja, en ammo crate uten ammo. Åja, en annen ammo crate uten ammo. Det er jo fint. Nice. Jeg åpner en sånn kisteplass der jeg døde. Luter du den? Ja. Var det noe awesome der? Nei. Ok. Da var det sikkert noe awesome der. Stort sett drit. Ok, det var jo null og niks her. Vær så still, dø. Åja, du klarte å kuke deg til flere fiender. Nei, jeg kuket ikke til. Jeg gjorde det med vilje. Jeg vet ikke hvorfor vi klarte en quest nå, men ja. Gjorde vi det? Ja, det kom opp hos meg at jeg kan velge mellom et assault-rifle og et granat. Hvor er du henne? Takk. Dude, jeg bare sprang rundt, og så kom det bare opp. Ja, heldig du. Sånn får ikke jeg. Helt fett i denne. Skjønner jeg at det er sånn flaks i spill? Flaks kaller skills, hva faen er du bra da? Fuck asshole. Nei. Det er den jeg vil bytte ut, det er en jævla pistol. Sånn. Oi, sånn. Yay! Så, hva vi skulle... Jeg har en plan. Og du vet at når jeg har en plan... ...så går det alltid helt bedre. Ja... Hva til å dø? Nei vel. Ut i den. Catch.
det var mer enn 2,5 sekund. Ja. Det er noe blått der borte. Vi ser. Aha. Ah, fuck. Jeg tror jeg gjorde noe. Ja, flere buzzards. Ja. Ja, fint at de kunne slå opp. Har du noen sjokkvåpen? Kanskje? Hvis du har det, så funker de jævlig fint på buzzards. Ok. Backpack. Nei. Skarpskytterliften funker også ganske bra, hvis du treffer. Nei, jeg treffer ikke halvdags. Han der er jævlig, der kan jeg ta. Faen. Jeg venter buzzards som begynner å spawne i laget sånn survey-shit. Som driver å reparere de, da. Jeg vet hva du snakker om. Ja, slitt. Ah, kom opp hit. Får du tatt den? Ja da, nice. Har du lyst? Åja, du kom ikke opp hit. Nei, da tar jeg den. Hva skal du snakke om? Du sa aldri at det var noe der oppe. Jeg sa kom opp hit. Ja, og så sa du at du kom ikke opp hit et millisekund senere. Nei. Jo. Halvt minutt, minst. Nei. Det var bare et sånn fetchy rocket launcher. Som egentlig ikke skyter en rakett, han skyter bare tre små raketter. Åh, shit, og der er det nettet vi skal brenne med flammevåpen. Fuck this. Jeg prøver å gå rundt og snipe dem. Har du granat som har flamme på? Jeg vet ikke, jeg kan sjekke. Først må vi ta jernbolkene da. Goliath der borte. Hvor hen da? Der borte, og han begynner å rage. Holy ja, shit. Det, hvem sin feil var det? Penna. Oi! Ja, ja, la de skyte hverandre! Jeg tror han dinga. Åh, der dinga Goliathen, tror jeg. Åh, shit, ey, gå hjem! Gå hjem! Åh, holy fuck, jeg fikk. Nice! Jeg lurte han til en slag. Ah, det var noe. Okay. Sånn, skal vi se, hva var granaten min? Jeg har burn damage. Granaten min er explosion, så. Ja, det var fint. What? Jeg tror kanskje ikke vi skal gjøre det nå? Asscock. Oi, det er våpensak. Våpencash, eller hva vi skal kalle det da. Assassin. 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 Yay. Kommando. Reload speed. Kommando. Ja, takk. Og ammo. Det er også kommando, så du kan ta den opp og selge den etterpå. Team shield, recharge rate. Og recharge delay. Det er ikke ille det. Jeg kan ikke ta equipet full fart. Så ser jeg her. Ja, ta den. Sånn, og så var det granaten min da. Så var det jo det der med greia jeg hadde med. Yay! Shield recharge rate der. Og så var det den. Var det den her driten her bort. Sånn. Der. Harvest Bandit Vehicle Parts, ok. Åh,
det er jo litt unna. Nei, det er her vi står dog. Hvis du bare trykker på M. The dust. Ah, pick up volleyballs. Shoot down buzzer pilots complete. Ok, så vi må finne... Ah, nå ser du de på kartet. Ser du? Jeg gjorde dette å komme hit, at... Ah, fett da, og... Selvfølgelig, hvorfor tror jeg det her skulle være lett? Hva skjer? Ah, du blir med skutt. Og så begynner jeg å flytte på seg, jeg skyter på det. Jeg vet ikke hvorfor det er sprengt det snemme. Er det de jo? Masse lyd. Her er skarpskytterifle med 112 damage. Det er 151. Jeg driver og looter litt ammo her. Okay. Explosive barrel, det trenger jeg ikke. Her borte, låg åpnet. Hvis du vil se på den i minste. Dust.